Hvordan opplevde du toppen din? Jeg prøvde jo bare å gå alt jeg hadde. Jeg startet jo litt langt bak, så jeg hadde planer om å bare lure meg oppover uten å bruke så mye krefter, og så bare gå på når jeg hadde fått litt bedre posisjon. Så Maiken fikk en liten luke der som jeg ikke greide å tette, så det var sånn, ikke helt fornøyd med det, men ellers er jeg jo kjempefornøyd. Bronse, det er bra. Hva sier du om det i forhold til målet deres på forhånd? Jo, vi hadde jo liksom som et mål å ta pallplass. Men så hadde vi jo fingeren til Heidi og litt sånne ting, så vi var jo hadde sunket forventningene kanskje litt, men så vi er veldig fornøyde med tredjeplass. Vi får hoppe til andre etappe da. Heidi, det var der du gikk. Vi har snakket med deg litt, men du får gjenta litt hvordan det var å gå i dag. Nei, det var bedre i dag. Jeg er glad det var 5 kilometer. Jeg kommer i hvert fall til mål. Neida. Nei, jeg synes det var veldig artig å gå i dag. Jeg følte meg mye bedre enn det jeg presterte i går, så... Det var bra. Herlig jenter også. Det er gøy å gå på lag med dem. Hva sa mora di? Jeg vet hun var reserve i dag og slapp å gå. Ja, jeg tror hun var litt glad for det. Hun drev og skrøyt at hun skulle steppe inn, og liksom, det var ikke noe problem det, men jeg tror hun var glad hun slapp. Anne-Tine, hvordan var det å gå bull inn til medalje her? Det var veldig gøy. Hvordan? Jentene gikk bra på de to første etappene, så jeg måtte bare prøve å holde så lenge jeg kunne, og... Jeg fikk et par jenter bak der, så vi kjempet hardt på det. Eller vi gikk jo veldig fort, så jeg prøvde å gå med hodet og gå så fort jeg kunne, og det gjorde jeg. Så det var veldig gøy å gå inn til medalje i hvert fall. Ja, hvordan er det å kjenne litt presset både fra omgivelser og klubben og fra lagene dine at du skal lykkes å klare medalje? Nei, det var bare å gå så fort man kan og gjøre sitt beste. Og det var kjempegøy å gå med de to jentene her på laget. De er jo så gode venner, så... Ja, fortell litt om dere tre. Hva slags forhold har dere? Nei, vi har jo kjent hverandre en stund. Det er klart Heidi og Martine er jo til og med trevenninger, så... Men vi er ganske like da. Har de samme interessen og... Ja. Og en ting til. Vi er et ung lag, så neste år, da er vi på toppen. Er vi enige om det er gull neste år på gull? Ja, et lag for fremtiden. Da slår vi fast det. Gratulerer med bronse i dag, jenter. Takk.